Endelig er åttendedelsfinalen over, kan vi vel si. Men det var nemlig en endeløp som tok fryktelig mye lengre tid enn alle andre. Kanskje ikke så rart, for der var det mange NM-bracelets I spill, kan vi vel si. Torstein Iversen løp av gårde for å få I seg noe mat, for han hadde 10 minutter pause, og da står vi igjen med han som dessverre ikke fikk tatt og repetert titlen for 10 år tilbake, Yngve Hellasten. Hvordan var den matchen med Torstein? Den var lang og seig, mye frem og tilbake, så ganske surt og bittert å tape den. Ja, for jeg følte med, og det så ut som om du egentlig hadde Torstein på gafferen til å begynne med der. Han tok liv nummer to ganske tidlig. Ja da, vi hadde han all in for det liv også, og røk. Så det var nesten jeg hadde han, og så snudde alt. Og der var det meg I stedet for gitt. Det tungt å være den som står igjen med, den, med det utfallet, Yngve. Men hvordan blir resten av uka da? Skal du opp I ringa igjen allerede I morgen, eller? Det skal jeg, vet du. Vi skal spille hver dag, så... 8-game? 8-game I morgen. PLO på søndag? Hvis den på søndag, så... Fixed limit på mandag? Ja. Main på tirsdag? Ja. Turbo på... du så, kan dette, du. Og så tar vi det sånn etter hvert. Ja. Eller det sånn at... Nå skal Yngve revansjere den litt sure nederlaget for Torstein. Og så egentlig ikke få spilt så veldig mye, for du kommer til å gå langt I hver eneste turnering. Hva tenker du om det, Yngve? Det tenker jeg en god plan, men det ikke sånn poker fungerer, så vi må nesten bare se hvordan det går. Det ikke... Det har jo vært tre tøffe matcher I dag. Hvordan synes du sånn jevnt over at spillet har sittet gjennom første dag på jobb? Spillet har vært fint det, og disse headset-matchene litt spesielle. Etter et par timer så blir strukturen litt mer bingo, og da det litt flere all-ins. Og da ikke så mye man får gjort, men spillet har vært fint. Men det startfeltet som du var en del av I dag, det må jo ha vært ypperste noensinne I et headset-NM. For å være helt ærlig så har jeg ikke sett så mye på det, så... Men jeg har møtt tøffe folk på veien, så det har vært mange flinke. Du og Torstein ikke de eneste med NM-titler eller internasjonale titler, for å si det sånn. Det har vel ikke vært så mange Norgesmester I et headsup-felt noensinne, kan jeg vel... Det gøy, da. Det gøy. Jeg håper det mange gode igjen, da, så... Det jo noen veldig gode igjen. Ja, det kjekt. Og det jo I hvert fall 8 ganske brukbare spillere I kvartfallet. Ja. Men Yngve, du kom I dag, vet jeg. Det nå rett på hotellet og lande? Nå det rett på hotellet. Jeg stod 4 I natt for å rekke flyet. Så nå det faktisk rett på hotellet å legge seg. Det var liksom rett fra flyplassen inn på kasino og spille første matchen? Ja, det var direkte fra flyet til kasino. Ja. Med bagasjen på ryggen, så... Da, jeg håper at hotellet I orden, at du nå bare kan gå og slappe av, ta deg en dusj og få I deg litt mat. Det håper jeg også, virkelig. Yngve, tusen takk for at du tok deg tid. Gratulerer med strålende innsats. Håper vi snakkes igjen da. Så tar vi det der titelintervjuet litt senere I uka. Seiersintervjuet om et par dager. Ja, avtale. God plan. God plan. God plan. Strålende. Ja, sånn det. Man kan ikke alltid vinne, men så lenge man taper med så godt sinn og smil som Yngve gjorde, da tenker jeg at pokeren I ganske gode hender uansett.